Jeg heter Ingeborg, og jeg studerer første året på fysioterapi. Jeg heter Kristin, og jeg studerer fiskeri- og havbruksvitenskap. Jeg heter Trym. Jeg går med TIC første året. Det går greit. Det har vært veldig vanskelig. Det ble en veldig heftig start. Og det blir litt heftig fremover også, men jeg tror man har lært seg litt å takle det. Jeg synes det går greit med studiet. Det har tatt seg opp, og det har vært mye undervisning og mye egenstudie. Noen breakdowns innimellom, men det har vært veldig spennende. Artig når man begynner å skjønne litt mer og kan teste ut ting i klinikk. Og bare, oh ja, men da skjønner man liksom hvorfor det er sånn som det er. Litt vanskelig, det er absolutt. Men det er verdt det. Og da har man gode medstudenter som kan hjelpe til, og man kan spørre dem hvis de vet, eller så kan man gruble litt i lag. Det er jo egentlig bra. Overraskende bra i enkelte fag i hvert fall. Det er jo ikke alle fagene som er like artige, men det er noe sånn som forventet. Ja, jeg har lært ganske mye om meg selv. Jeg har lært at jeg trives best å bo alene. Ja, jeg har egentlig lært å jobbe litt selv, mer selvstendig. Jeg har ikke vært vant til det med hvordan jobber jeg har tidligere, men jeg har ikke vært vant til det i studiesammenheng så mye. Ja, jeg har vel lært at det funker egentlig ganske greit sånn på undervisning på morgenen, hvis man starter kvart over åtte. Forelesning der, som vi starter klokka åtte, som er litt sikker. Det er greit med rutinen. Så blir jeg litt mer rastløs hvis vi begynner kvart over tolv. For jeg er ikke så veldig flink til å ha egen studie på starten av dagen, som jeg kanskje burde ha gjort. Så har jeg også lært at jeg takler ting litt annerledes enn det jeg trodde jeg gjorde. Funnet ut at eksamenen blir jeg veldig stresset. Sånn helt umenneskelig stresset. Og da kan det gå litt sur, og det blir kanskje litt for mye stress på eksamen, som gjør at man egentlig presterer litt dårligere enn man kan gjøre. Så det blir fremover å lære det der, å roe ned og tenke at eksamenen er ikke så stress, og blir litt slack. Jeg visste ikke at tyroide, altså skjoldbruskkjertelen, ser ut som en sommerfugl. Ja, jeg har lært ganske mye om diverse marine dyr, som er både aseksuelle og hermafroditta. Det overrasker ganske mye teknologi på den utikkdelen av studiet. Det var mye mer enn jeg trodde, og mye mer sånn som det vil være i virkelig liv. Jeg trodde kanskje det var mer litt PC-data-spill-typ. Altså, det er for eksempel en svamp som knekte bare noen biter av, og så bare, oi, vi gror her. Jeg har vært veldig fornøyd med UiT, og vil absolutt anbefale det til de andre. Det er egentlig fordi at de forventningene jeg hadde har blitt innfri. Det er godt faglig miljø, det er fine klasserom, veldig fint studentmiljø, veldig fine kantiner, som er veldig greit når du sitter på skolen sånn at du vet at du får god mat underveis. For meg så har det egentlig vært litt uaktuelt å flytte sørpå for å studere, av en eller annen grunn. For jeg trives så godt her oppe i nord. For min del er kanskje det viktigste å være nær til jobb. Å være nær til maritime næringer har vært veldig viktig for min del, og derfor har UiT vært riktig. Jeg håper du bestod. Jeg tror den Trym som var for et halvt år siden var sikkert litt nervøs for hva han kunne forvente. Selv om jeg har jo egentlig bestemt meg for en utikk ganske tidlig på videregående. Jeg ville ha sagt til han at det er bare å gjøre det du har hatt lyst til å gjøre. Det blir det rette valget for deg, så jeg ville bare sagt pis på. Kristin i høst hadde kanskje sagt at ja, se, det her klarte du. Det gikk greit. Alt gikk ikke så bra, men det gikk greit. Jeg håper at første året har vært så bra som du håper, at du føler at du har lært noe å sitte igjen med kunnskap, og at du ikke føler at du bare blir et større spørsmålstegn jo lenger ut i semesteret vi går. Du søker UiT. Søker UiT. Søker UiT.